Velkommen! I denne videoen lærer du norsk gjennom realistiske spørsmål og naturlige svar fra hverdagen i Norge. La oss starte. Har du noen gang vært med på dugnad? Hva synes du om det? Ja, jeg har vært med på dugnad flere ganger, spesielt der jeg bor. For eksempel pleier vi å ha dugnad i borettslaget om våren, hvor vi rydder uteområdene, klipper busker og vasker fellesområder. Første gang jeg var med, syntes jeg det var litt rart at man jobber gratis. Men etter hvert forsto jeg hvorfor det er så viktig i Norge. Det handler ikke bare om selve arbeidet, men om fellesskap. Når folk møtes og jobber sammen, blir man bedre kjent med naboene sine. Det blir en mer avslappet og sosial stemning, og ofte tar man pauser hvor man snakker, drikker kaffe eller spiser noe sammen. Jeg liker dugnad fordi det gir en følelse av ansvar og tilhørighet. Man føler at man bidrar til noe felles, og det gjør området hyggeligere for alle. Samtidig kan det også være litt slitsomt, spesielt hvis været er dårlig, eller hvis man egentlig ikke har lyst den dagen. Men i Norge er det nesten en uskreven regel at man bør delta, så de fleste gjør det likevel. Så selv om det ikke alltid er like gøy, synes jeg dugnad er en viktig del av norsk kultur, og noe som faktisk fungerer veldig bra. Liker du å være ute i naturen? Hva pleier du å gjøre når du er på tur? Ja, jeg liker å være ute i naturen, selv om det kommer litt an på været og humøret. Når jeg først drar på tur, merker jeg at det gjør meg roligere. Det er noe spesielt med stillheten i skogen eller på fjellet som man ikke får i byen. Vanligvis går jeg bare en rolig tur, enten alene eller sammen med venner. Noen ganger tar jeg med kaffe på termos, og kanskje noe enkelt å spise, så vi kan sette oss ned og ta en pause underveis. Det er ganske typisk i Norge å gjøre turen til en sosial opplevelse, ikke bare trening. Jeg er ikke den typen som går de lengste eller mest krevende turene, men jeg liker følelsen av å komme meg ut og få litt frisk luft. Det handler ikke nødvendigvis om å nå et mål, men mer om selve opplevelsen. Samtidig føler jeg at det nesten er en del av kulturen her. Mange nordmenn vokser opp med turer fra de er små, så det blir en naturlig del av livet. Selv om jeg ikke alltid har lyst til å gå ut, er jeg nesten alltid glad etterpå. Drikker du mye kaffe? Hva betyr kaffe for deg i hverdagen? Ja, jeg drikker faktisk ganske mye kaffe i løpet av en dag. Det har nesten blitt en vane jeg ikke tenker så mye over lenger. Jeg starter som regel dagen med en kopp, fordi det hjelper meg å våkne og komme i gang. Men for meg handler kaffe ikke bare om koffein. Det er også en liten pause i hverdagen. Hvis jeg er på jobb eller studerer, tar jeg ofte en kaffepause, hvor jeg kan slappe litt av og kanskje snakke med andre. Det føles som et lite avbrekk som gjør dagen lettere. Noen ganger drikker jeg kaffe alene, bare for å roe ned, spesielt hvis jeg er stresset. Andre ganger er det mer sosialt, som når man møter venner på kafé. Da er kaffen nesten bare en unnskyldning for å sitte sammen og prate. Jeg har også lagt merke til at i Norge er kaffe veldig vanlig i nesten alle situasjoner. På jobb, hjemme, når man får besøk. Hvis noen kommer på besøk, er det nesten automatisk å tilby kaffe. Så på en måte er kaffe både en vane, en pause og en sosial ting samtidig.
Hvordan påvirker vinteren deg personlig? Liker du den, eller blir det litt for mye? Ærlig talt har jeg et litt blandet forhold til vinteren. På den ene siden kan den være veldig fin, spesielt når det er snø og alt ser lyst og rolig ut. Det er også noe spesielt med den stille stemningen man får når det er kaldt ute. Men samtidig kan vinteren bli ganske tung, særlig når det er mørkt store deler av dagen. Jeg merker at energien min blir lavere, og det kan være vanskeligere å holde motivasjonen oppe. Man får mindre lyst til å gå ut, og dagene kan føles litt like. For å håndtere det prøver jeg å gjøre små ting som gjør det bedre, som å tenne lys hjemme, høre på rolig musikk eller møte venner. Det hjelper også å komme seg litt ut, selv om det ikke alltid frister. Så jeg vil ikke si at jeg elsker vinteren, men jeg har lært å akseptere den og finne måter å gjøre den mer hyggelig på. Hva betyr kos for deg? Når føler du at du virkelig har det koselig? For meg handler kos mest om en følelse av ro og komfort. Det er ikke noe stort eller spesielt, men heller små øyeblikk hvor jeg kan slappe av og bare være til stede. Jeg føler ofte at jeg har det koselig når jeg er hjemme etter en lang dag, kanskje med dempet lys, noe varmt å drikke og ingen planer. Det kan også være når jeg er sammen med noen jeg er komfortabel med, hvor det ikke er noe press om å gjøre noe spesielt eller være på en bestemt måte. Det som er interessant er at kos ikke nødvendigvis handler om hva man gjør, men hvordan man har det. Selv en helt vanlig kveld kan føles veldig koselig hvis stemningen er riktig. Samtidig tror jeg kos er ekstra viktig i Norge, spesielt på grunn av været og mørket i lange perioder. Det blir en måte å gjøre hverdagen litt bedre på. Synes du nordmenn er reserverte? Hvordan opplever du det i hverdagen? Ja, jeg vil si at nordmenn kan virke ganske reserverte, spesielt i starten. Hvis du er ute blant folk, for eksempel på bussen eller i butikken, er det ikke så vanlig å snakke med fremmede. Folk holder seg ofte for seg selv, og det kan føles litt stille sammenlignet med andre land. Samtidig tror jeg ikke det handler om at folk er uhøflige eller kalde. Det er mer en måte å vise respekt på. Man vil ikke forstyrre andre eller være for påtrengende. Mange setter pris på sitt eget rom og forventer at andre gjør det samme. Når man først blir kjent med noen, opplever jeg at nordmenn er ganske åpne og ærlige. Det tar bare litt tid å komme dit. Men når man først har etablert en relasjon, kan den være veldig stabil og ekte. Så ja, de kan virke reserverte på overflaten, men det betyr ikke at de ikke er vennlige. Det er bare en litt annen sosial stil. Hvordan pleier du å feire jul? Er det viktig for deg, eller bare en vanlig dag? For meg er jul ganske viktig, men ikke nødvendigvis på grunn av gaver eller store feiringer. Det handler mer om tradisjon og det å være sammen med familie eller nære personer. Jeg pleier å feire på en ganske rolig måte, med god mat og en avslappet stemning. Det er ofte de samme rutinene hvert år, og det gir en slags trygghet. Selv små ting, som å spise den samme maten eller høre på kjent julemusikk, kan føles veldig betydningsfulle. Samtidig merker jeg at julen kan være litt forskjellig fra år til år. Noen ganger føles den veldig koselig og varm,
mens andre ganger kan den være litt stressende, eller til og med litt ensom, spesielt hvis man ikke har mulighet til å være med familie. Så jeg vil si at jul er viktig for meg, men ikke fordi alt må være perfekt. Det viktigste er egentlig bare følelsen av ro, og det å ha noen å dele dagen med. Hvordan var barndommen din? Var du mye ute, eller mest inne? Jeg var ganske mye ute som barn, selv om det var perioder hvor jeg også likte å være inne. Men det å være ute var en naturlig del av hverdagen, enten det var å leke med venner, sykle rundt eller bare finne på noe tilfeldig. Jeg husker at det ikke alltid var så planlagt. Man bare gikk ut og så hva som skjedde. Noen ganger var vi i skogen, andre ganger bare i nærheten av der vi bodde. Det ga en slags frihet, og man lærte å klare seg selv på en annen måte. Samtidig var det ikke sånn at alt måtte være aktivt hele tiden. Det kunne også være rolige dager inne, spesielt når været var dårlig. Men jeg føler likevel at balansen var viktig. Det å være både ute og inne. Når jeg tenker tilbake på det nå, virker det som en ganske enkel og fri måte å vokse opp på. Føler du at likhet er viktig i samfunnet? Hvordan merker du det i hverdagen? Ja, jeg føler at likhet er ganske viktig. Og jeg merker det på flere måter i hverdagen. For eksempel opplever jeg at folk ofte behandler hverandre ganske likt, uansett hvilken jobb de har, eller hvilken bakgrunn de kommer fra. På jobb eller skole er det som regel en ganske uformell tone. Det er ikke så mye fokus på hierarki, og det føles ofte naturlig å snakke direkte med andre, selv med personer som har mer ansvar. Det gjør kommunikasjonen enklere og mer avslappet. Samtidig handler det også om forventninger. Det er en slags idé om at alle skal bidra og gjøre sitt, og at ingen er bedre enn andre. Det kan være positivt fordi det skaper en følelse av rettferdighet, men noen ganger kan det også gjøre at folk ikke ønsker å skille seg for mye ut. Så ja, likhet er viktig, og det påvirker både hvordan man oppfører seg og hvordan man ser på andre mennesker i hverdagen. Hva pleier du å gjøre når det regner hele dagen? Blir du inne, eller går du ut likevel? Det kommer litt an på humøret mitt, men hvis det regner hele dagen, blir jeg ofte inne. Da føles det mer naturlig å bare slappe av, kanskje se på noe, høre på musikk, eller gjøre noe rolig. Samtidig prøver jeg noen ganger å gå ut likevel, spesielt hvis jeg har planlagt noe. I Norge så er det jo ganske vanlig å ikke la været stoppe deg, og man sier ofte at det ikke finnes dårlig vær, bare dårlige klær. Så hvis jeg først er ute, går det som regel fint. Men ærlig talt, jeg syns ikke alltid det er like fristende. Regn kan gjøre alt litt tyngre og mindre motiverende. Derfor ender jeg ofte opp med å gjøre det til en rolig dag inne i stedet. På en måte blir det også en slags pause fra alt annet, hvor man kan ta det litt med ro uten dårlig samvittighet.
Hvordan ser en vanlig hverdag ut for deg? Har du faste rutiner, eller tar du det mer som det kommer? Jeg vil si at jeg har en ganske vanlig og litt forutsigbar hverdag. Jeg står opp omtrent til samme tid, gjør meg klar og starter dagen rolig, ofte med kaffe. Det hjelper meg å komme i gang uten stress. Resten av dagen er som regel preget av jobb eller studier, og jeg prøver å holde en viss struktur. Jeg liker egentlig å vite hva jeg skal gjøre, fordi det gjør ting mer effektivt og mindre kaotisk. Etterpå prøver jeg å slappe av eller gjøre noe jeg liker, men det varierer litt. Noen dager er jeg aktiv og finner på noe, mens andre dager vil jeg bare ta det rolig hjemme. Jeg tror balansen er viktig. Hvis alt er for planlagt, kan det bli slitsomt. Men hvis ingenting er planlagt, føles det fort litt uproduktivt. Så jeg prøver å ligge et sted midt imellom. Hvordan opplevde du skolen? Likte du måten man lærer på, eller ikke helt? Jeg har et litt blandet forhold til skolen. På den ene siden likte jeg at det ofte var ganske avslappet, og at man kunne stille spørsmål og delta i diskusjoner. Det føltes ikke alltid så strengt, og det gjorde det lettere å si hva man mente. Jeg likte spesielt når undervisningen var mer praktisk, eller når vi jobbet sammen i grupper. Da føltes det mer interessant og mindre som noe man bare måtte gjennom. Samtidig var det ikke alt som fungerte like bra for meg. Noen ganger kunne det bli litt for lite struktur, og da var det lett å miste fokus. Jeg merker også at motivasjonen kunne variere ganske mye, spesielt hvis jeg ikke var interessert i faget. Men alt i alt tror jeg at måten man lærer på gir rom for å tenke selv og utvikle egne meninger, og det er noe jeg setter pris på i ettertid.